Den heter Filmic Pro. Den kommer opp på den måten her. Og vi ser verktøylinja i bånd, så går vi gjennom det. Vi skal også gå gjennom settingene her. Dere ser allerede nå at den har et lydutslag på venstre side, fordi jeg har valgt det inn. Den har også en bar her hvor man kan velge zoom-hastigheten. Hvis man ønsker å zoome, det anbefaler jeg ikke, i hvert fall ikke i den versjonen av OS som vi har nå. Så fra venstre her så har vi da at vi kan låse fokus. Når jeg satt opp Kristine, dokka til svigermor her. Hvis jeg flytter denne fokusfirkanten rundt omkring, så vil jeg altså da kunne legge fokus i ansiktet på dokka Kristine her, og så kan jeg låse det med den fokusknappen der, da blir den røsere. Eksponeringen, den kan jeg gjøre det samme med, eller jeg kan separat legge den et annet sted. Dere ser her hvordan den varierer når jeg beveger den rundt omkring. Ikke bestandig riktig å legge den her, for den kan være litt unøyaktig, men hvis jeg nå ser på ansiktet og legger den et sted som synes fornuftig, hvor ansiktet blir bra, så er det greit. Og så må jeg huske på å låse den også. Da er den grei. Jeg kan også låse fargebalansen med det ikonet der, sånn at ikke det varierer under opptaket. Jeg har også muligheten i den appen, som jeg nå viser riktig nok på en iPad, men det er akkurat likt på iPhone. Jeg kan også slå på lyset. Det er vel ikke noe lys på iPaden da, så det er derfor jeg kom til å tenke på det. Ja, jeg får en del hjelp hvis jeg ønsker det, så kan jeg få en del beskrivelse og hjelpemeny ved å trykke info-knappen der. Her har jeg arkiv over det som jeg har tatt tidligere på iPhone. Close der. Og så har jeg alle settingene mine her. Hvis jeg trykker på tannhjulet, så ser jeg at jeg har muligheten for å sette den til 25 ruter per sekund. Som gjør det lettere å konvertere det i Europa. Vi ikke bruker 30 eller 24 bilder i sekundet. Jeg har tilbake på den. Jeg har muligheten for å sette den til sånn super slow-mo, sakte film direkte. Jeg vet ikke om vi har akkurat, det er lettere å gjøre det redigering etterpå, men det er jo morsomt nok å leke med. Og flere ganger hastighet også. Jeg har også muligheten for faktisk å sette opp iPhone her med en timelap, som tar eksempelvis ett bilde i sekundet. Det ser vi her da. Går litt nedover her, så har jeg valget mellom bakkamera eller frontkamera. Det er greit at den er såpass skjult at jeg må inn i menyen for å unne det. For ellers så er det lett å komme bort til den, vet vi, på den vanlige kameraappen, native kamera som de kaller det. Orientation er også interessant, at man kan låse den til kun å ha start og eller hjemknappen på høyre side, som jo er en grei standard. Da får man aldri bilder på hodet, som dere ofte har sett, så kommer videoen på hodet, og det kan vi unngå ved å tvinge oss selv til alltid å ha hjemknappen på høyre side. Her kan jeg velge oppløsning, full HD, eller redusert størrelse. Og jeg tror vi går nå for best mulig kvalitet på opptaket. Vi har som allerede satt frame rate, det vil si antall bilder per sekund, til 25. Zoom står på her, den kan like godt være slått av. Reptical, eller hvordan det nå uttales, det er altså da mulig å få fokusmarkering av firkanten og irisringen til å bli bare ett punkt da. Jeg har satt den til dobbelt. 35 mm flip, den snur rett og slett bildet på viewfinderen. GPS-tagging kan være greit å slå på, sånn at vi får markert hvor vi er. Event mode. Jeg er ikke helt sikker på hva det er for noe. Stabilisering.
lurt å ha på. Ja, så noe med navning av klipp. Gjerne på dato og tid. Jeg hopper over denne sesjonen her. Hva vi ser på skjermen, overlays, foreslår at vi har et audiometer. Det beste jo hvis vi på en måte finner en eller annen ekstern mic i forbindelse med intervjuer og sånt nå da. Ja, hvis du trenger hjelp til å se opp og si det gyllene snitt eller indeling i tre av skjermen, så kan man gjøre det der. Framing guide, det jo da for gamle TV-er, det ikke så aktuelt lenger. Og det samme med en matte, det ikke så aktuelt. Så kommer vi til encoding av video. Her har vi muligheten faktisk for å kjøre den helt opp i 50 megabit, sånn at du har muligheten for mindre komprimering enn det som vanlig standard 10-12 megabit per sekund. Vi setter det på det høyeste, og lyden kan man lage AAC-lyd eller noe annet, og jeg kjører like godt ukomprimert her. Så får vi et summary her med hva som dette satt opp som. Ukomprimert 384 kilobit per sekund lyd jo veldig bra. Ja, det det vi har på settinger, og jeg velger close der. Etter at vi har skutt videoene våre, så går vi inn på den kamerastripa, og ser altså da opptakene våre, lista opp her, og vi ser størrelsen på den. Vi kan gå til høyre på et klipp, og vi kan da dele det direkte, eller vi kan spille det av her, og se om det sånn som vi vil ha det. Og de innslagene som vi da vil beholde, de overfører vi til kamerarullen. Tap to copy to camera roll. Jeg har også muligheten for å trykke edit her for å merke flere som jeg for eksempel ønsker å slette da, med søppelbøtta der sånn.